Mitt liv fullverdig og helt. Jeg kan ikke tenke meg noe annet liv. Dette uttaler Toril Edøy, som på grunn av en skade under fødselen fikk cerebral parese. Det gjorde blant andre ting til at hun har store problemer med å snakke. Hennes hovedbudskap er å vise hvordan samfunnet bør legge til rette slik at alle, selv om de har handicap, kan få tilgang til mulighetene. Til tross for sitt alvorlige handicap har Toril Edøy selv gjennomført høyere utdannelse, og har nå fast jobb i Kirkerådet, pluss flere viktige verv lokalt og internasjonalt. Nå har Toril Edøy akkurat passert de 50, og det har blitt laget en film om hennes liv. Nettopp i denne filmen er det hun tydelig konkluderer. Nyhetsforum tok en prat med filmprodusentene på filmslippet tidligere i februar. Det viktigste for meg å få fram er Torils personlighet, hennes glede og humor. Det er jo et viktig tema. Funksjonshemming er et viktig tema, men Toril har så utrolig mye livsglede, og det vil jeg få frem, og humor, ikke minst. Det møtte Toril og Beate, som også har vært med i prosessen, så følte jeg med en gang en veldig... at vi var veldig like, og at samarbeidet fungerte veldig godt fra første sekund. Så det har jo vært oppturer og nedturer, men samarbeidet har vært bra. Du har vært en sparringspartner på en måte for Toril, så vi har skravlet mye, snakket mye, kastet fram ideer. Men jeg vil si at Lise Martine har vært den som har sydd det sammen, og Toril selv som skrev teksten til filmen. Så det er Toril selv som på en måte har fortalt storyen sin. Jeg har vel vært med i forfasen mye på å jobbe med ideer. Det har jeg. Og sagt hva jeg synes bør være med og ikke. Altså, vi jobber jo med holdningsskapende arbeid på en måte i dette. Men det har vært et poeng å ikke fremstille integrering som en enkel sak. Det er ikke lettvint. Det koster noe for Toril, det koster noe for kolleger, det koster noe for arbeidsgiver, det koster noe for samfunnet å gjøre dette. Og samtidig verdien i å gjøre det, og at det gjør noe med det. Det er en sånn problemstilling som har vært med helt fra vi begynte å snakke om filmen, og hvordan fortelle det gjennom Toril sin egen historie, da. Hva håper du å oppnå med filmen? Jeg håper at folk begynner å tenke. Det er jo, jeg håper at det bidrar til kanskje holdningsendring, større bevissthet, hva livet er, hva livsverdi er. En ting som Toril sier på slutten av filmen, er jo dette med at jeg ønsker meg ikke noe annet liv. Eller ønsker jeg meg med noe annet liv? Det er et godt spørsmål. For de aller fleste av oss, med eller uten funksjonshemminger, større eller mindre grad, vil jo kanskje ha tenkt den tanken. Jeg skulle ønske meg at livet var annerledes. Jeg skulle ønske livet mitt var annerledes. Jeg skulle ønske at det var noen annen. En eller annen gang, om det er ungdom eller alderdom, i forbindelse med endring av livssituasjon. Det er et universelt spørsmål. Og Toril, sitt svar er ikke en selvfølge. Nei, jeg ønsker meg ikke et annet liv. Det er det ikke alle som kan si. Og det, så akkurat det utsagnet der er tankevekkende. Og en kollega av Toril fra Sverige, han sa jo at Toril, det er jeg ikke enig med deg i. Jeg skulle ønske at livet mitt var, jeg har mange ganger ønsket at livet mitt var annerledes. Han fikk en funksjonshemming i voksen alder, slik at hans familiesituasjon ble endret, hans livssituasjon ble endret, så han lever med kontrasten før og etter. Det er jo på en måte også et sant svar, ikke sant? Så jeg tenker at filmen stiller mange spørsmål som hjelper oss alle til å tenke litt mer gjennom hva er det. En statssekretær benyttet også anledning til å få med seg filmen. Hva mener du at denne filmen viser oss? Dette er en film til ettertanke for oss alle, som viser hvor viktig det er at vi som samfunn legger til rette for at mennesker med alle utgangspunkt skal kunne få være med og gi sine bidrag. Er det noe spesielt med Toril?
Det er helt tydelig masse spesielt med Toril. Jeg synes beskrivelsen som ble gitt i filmen her om at det var en vei med mange steiner og man trengte en bulldozer for å komme frem, og at Toril var en sånn bulldozer som på en måte gjorde at man nådde frem og kom til målet, var en veldig god beskrivelse. Utifra filmen så oppfattes det nesten ut som at tross alt så var dette nærmest en solskinnshistorie. Men tror du mange andre mennesker kan tolke livet sitt på samme måte? Det finnes mange historier der ute som sikkert både er gode og vonde. Det denne historien viser er jo at det er mulig, og at du må ha en tro og en driv inni deg på å få til ting. Så har du et godt utgangspunkt. Er du fornøyd med filmen? Jeg er veldig fornøyd. Responsen har vært god, har jeg skjønt. Veldig mye god respons. Hvor skal den vise seg nå? Overalt til de som har lyst til å se den. Den gis bort her i DVD-eksemplar, og så er den også på nett. Filmen vil i sin helhet bli satt opp på Kanal 10 senere i vår.